Det er ikke alltid overraskelsen er like store når det kommer til disse slippene av Panama-papirene. Nei. Og nå har det blitt offentliggjort på tide egentlig, det vi visste måtte skje. En viss fotballagent ved navn Golden. Du mener Hauge, ja, Rune Hauge. Rune Hauge har naturligvis ikke rent mel i posen. Han er involvert i, navnet hans er funnet i forbindelse med 200 forskjellige firmaer som er registrert i Panama. Ja, bare for å oppsummere litt de som ikke husker Rune Hauge, det er han som vanligvis sitter på begge sider av bordet, ja, når det skal forhandles kontrakter. Han tar 50% av provisjonen på den ene siden og på den andre siden. Ja. Det blir 100%. Mm, sånn det, regner vi. Ja. Og han, på en sånn merkverdig måte, så klarte han å tjene 100 millioner kroner på å forhandle en fotballavtale ved å selge norske tipp Liga-rettigheter, ja. Det er altså ja, han er flink til det han driver med. Det skal han ha. Det er vel, han har vel utnyttet en del folks dumhet opp igjennom også. Alt har vel ikke vært like ulovlig, men vi forventer vel og regner vel med nå at Hauge nå må på et eller annet tidspunkt, det må straffe seg. Nei, men det er, altså, jeg ble overrasket over at ikke alle selskapene som var da registrert på Panama hadde noe med Rune Hauge å gjøre. Jeg var overrasket over at ikke Panama-papirene var i lommeboka hans, ja. Jo, alle det, sammen. Ja, mistet på et bordell, ja, som noen hadde funnet. Det kunne vært en interessant sak. Men det er det. Jeg er usikker på dette, skjønner du. Lommebok med strikk for øvrig. Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Jeg tror nemlig Rune Hauge er så god til det han driver med. Ja. Og jeg tror ikke at han ligger alltid på det som sier, det er ikke ulovlig! Det er ikke ulovlig! Nei. Dette er ikke ulovlig! Men det er så gråmelert det han driver med. Det er så intenst svart grått. Svart er den nærmeste fargen, ja, til det grå han holder på med. Hvor er det lovlig? Det er så koksgrått, det går. Det er så koksgrått. Det er koksgrått som kjøresleksene til en gammel mann. Som koks, eller? Ja, eller kjøresleksene til en gammel mann. Det er der de er. De er liksom helt inne i det. Jeg ser på de som er litt for lyse, de blir bilbuksene. Litt for lyse, men du får dem kanskje så koksgrått, ja. Hvis du har sørt mye kaffe på det. Og det har han gjort. Han har sørt mye kaffe på bibelboksene sine. Jeg er usikker på om han kommer til å klare å... Det tror ikke det. Nei, jeg er ikke sikker han blir dømt, men han er skyldig. Ja, så enkelt er det. Ja, dette vet vi fra før. Og alle som har papirer i Panama er skyldig. Han burde vært dømt for 20 år siden, for ett eller annet. Det er jo ikke verre enn det. Det der er ikke lov. Du er dømt. Hva da? Vi tar det på mistanke og utseende. Ferdig med det, rett og slett. Bare skjerpt, og du skjønner hva vi mener. Og så er du skikkelig god til å spille. Akkurat som Tromsdal i sin tid. Vi tar det på utseende. Ja, og så er han kjempegod til å spille bridge. Ja. Og da vet du, da begynner han å nærme seg en sånn perfekt skurke.